Det gamle jernverkstettstedet Eidsfoss i Hoff i Vestfold bør få penger på statsbudsjettet. Det mener kommunen, dugnadsapparat og ulike stiftelser som ønsker seg 3 millioner kroner årlig til vedlikehold av kulturminner. Kulturminister Torhild Widvey lovet ingenting da hun besøkte Eidsfoss i dag. Nei, først og fremst så en forutsetning for å få penger, det må jo være at man søker. Det er det første. Men dette er interessant for meg å få se, og så får vi se hva fremtiden kan love. Hva vet du om Eidsfoss før du kommer hit i dag? Jeg vet veldig lite, men jeg vet litt. Jeg har fått litt forhåndsinformasjon, og dette er jo en veldig spennende stiftelse som står bak, så jeg gleder meg virkelig til å få lære mer om det, og ikke minst også få se det med egne øyne. Joshua French, advokat, sier at Rehman neppe hadde til hensikt å rømme da han ble pågrepet på åpen gate i Kinshasa i Kongo.